Det er den største dritten jeg har vært borte i hele mitt liv. Det er en first prize tilt, ja, kan man si. Ja, det er det. I dag skal dere få se en litt artig video. Dere som ser på disc golf-videoer. Jeg med Truls i dag. Ja. Og vi på messa i Tønsberg, og vi skal prøve det settet her. Sunsport. Ja. Det et start disc golf-sett fra Jula, som koster 249 kroner. Det en distance, en midrange og en putter. Så skal vi gi vår mening om det kittet her, og om dere burde kjøpe det hvis dere vil begynne med disc golf. Det første jeg merker da, det at det veldig hard plast på alle sammen. Veldig hard. Veldig hard plast. Så jeg tror her kommer det til å... Hvis du treffer noe med det her... De kan sprekke, tror jeg. Det kan godt hende, men det... Oi. Ja. Hør da. Det litt sånn rar kvalitet, se på midten her. Men det tre brett, og vi skal prøve å kaste det, vi. Vi skal prøve det. Skal du begynne? Du kan driveren. Ja. Oi, fedt. Veldig... Nei, understabil. Understabil? Ikke jævla langt, da. Jeg forventet at den skulle legges over, jeg, til venstre. Det gjorde den ikke. Kan du prøve igjen med midrange nå? Ja, kan du gjøre det. Den også. Veldig flippig. Knekker jo helt ned. Ja, den gjør det. Det var mer enn det du ville ha. Det går som en putter skal gjøre, føler jeg. Det egentlig ganske god å holde i. Litt liten rim bare. Det kjennes litt mer som en fairway. Oi, helvete. Det var rart. Understabil, ja. Veldig. Ok, samme her med midrange, ikke sant? Det var vanskelig å kaste, egentlig. Og nå prøvde jeg å legge den over også. Det jo ubrukelig. Det mener jeg også. De ubrukelige. Jeg glad de skjedde med deg også. Det den største dritten jeg har vært borte i hele mitt liv. Først må jeg bare si at driveren, midrangen, ekstremt dårlig. Enig? Ja, jeg er enig. Gjør ikke jobben sin. Den var litt uheldig med forrige gang, så jeg skal prøve den igjen. Men jeg føler, altså, sånn overall feeling på bretta, så det dårlig. Men nå må det nevnes at putter skal jo ikke gå fra 10. De er jo egentlig for å putte nærmere. Men det kan vi prøve etterpå. Vi kan prøve å finne en avstand vi putter på. Ja, det skal vi prøve. Men jeg skulle ønske at folk kunne kjenne på den, for at kontra et annet brett, da, så det... Og det ikke så billig heller. Nei, det for dyrt. 249 kroner for tre brett som så dårlig kvalitet. Jeg mener at 150 maks der. Jeg sier at 249 kroner for de tre brettene her, som to av de jo totalt ubrukelige, det kan jeg jo si med en gang. Kanskje roller? Det skal vi prøve. Men det kan vi prøve på feltet der borte etterpå. Ja. Vi må prøve igjen da, en liten drive på den her. Ja. Jeg føler at de oppfører seg likt alt sammen. Jeg tror du har samlet alle tre nå. Ja. Da har vi kastet alle bretta en gang hver backhand. Så skal vi prøve å kjøre en runde med forehand på begge bretta. Og så skal vi se om det funker. Ja, det går rett ned med en gang. Akkurat det samme. Det var en helt syk rolle da. Jo. Forehand putter fra Jula. Here we go. Det var en vild roller det også. Ja, den kommer lengst. Ja. Jeg fikk ikke fly i hvert fall. Den gikk bedre enn min. Ja. Nei, det gikk jo så... Det er en tilt på... Det er en first prize tilt, det kan man si. Ja, det er det. Putter den. Ja. Det roller det også. Ja, det gjorde det. Det bra da. De ruller jævlig bra, og så går de som en tilt. Ja. Men sånn ellers, jeg bortkastet egentlig forløpig. Ja. Fy faen, det smalt.
den er så hard, vet du. Den er hard, ass. Skal vi prøve derfra, da? Ja, ok. Jeg sa, det smeller det også. Nei, jeg må sette den i kjettinga. Jeg tror du har merket stolpene. Jeg tror jeg merker i bretten, ass. Har du noe å påpeke? Jeg synes hele opplevelsen blir ødelagt på grunn av plastid. Jeg får du redd for å skade brettet. Nei, men det er sånn, jeg føler det blir sånn... Litt sånn, ja, sånn librio-ish. Ja, ja, jeg skulle si brio! Skulle du? Jeg skulle si brio! Wow! For det blir som å liksom sammenligne en vanlig bil med en bil fra brio, liksom. Ja, det føles feil, leke. Men den går fremover. Leke. Ja, ja. Jeg vet ikke om det syns på kamera, men allerede av så lite putting, ja, jeg ser det. Så er det bra med merke. Se her, her er det bulk i brettet. Ser du det? Ikke på kamera. Hvis du trykker på skjermen. På der hvor akkurat den bulken er. Ja, det fikk jeg. Har vi laget vår egen lille bane, ganske for kort. Selv om ikke de finnes, Truls, later vi som det her er par 2, da. Ja. Ja. Ok. Fiff, det smeller så jævlig. Gjør det. Ok. Den er så flippig. Det er lettere å manøvrere putteren. Ja. Lett. Du putter med den også? Ja, den putter jeg med. Den gikk bedre som putter. Jeg er enig. Ja. Det er mye bedre å putte med. Ja, det er det. Midrange-en er bedre å putte med. Kanskje du skal bruke den middelsen som en putter? Og siden brettet er såpass harde, så kikker de langt. Ja. Yes, da var vi den der. Truls kom med et jævlig godt forslag nå. Han kan bruke julabretta, så kan jeg bruke mine vanlige brett fra baggen min. Det er som du sier, det ble jo veldig press på meg, for nå har vi snakket dritt om de bretta hele tiden. Ja.